Lavaillen-deltakerne ble jo veldig gode venner mens de var inne på villaen, og derfor er det kanskje overraskende for mange at Mie ikke lenger har kontakt med Tammy og Nora. Og selv om alle sier at ikke det er noe dårlig stemning mellom dem, så har Mie og Ali reagert på noen ting etter at de kom hjem. Se på dette. Jeg har sett nesten alle episodene, bortsett fra noen få. Det som overrasket meg bare er litt sånn hvordan visse kanskje var da. At folk kanskje ikke var så støttende. Ja. Jeg har hatt mine tvil når det kommer til hvorvidt Mie og Ali er helt genuine. I hvert fall i starten. Da følte jeg at de la på litt for show. Noen mente at du gjorde det kun for finaleuka, spill og sånt. Og så begynner det å bli spissalbur. Folk har lyst til å stå i finale, ikke sant? Selv om ikke vi er så fokusert på det, så er det andre som er det. Det vet vi. Det merker vi. Så var det også noen kommentarer i Bangaland som jeg ble litt sånn overrasket over. Spesielt etter en viss tid hvor jeg da skulle få nye tilbake. Jeg får mer og mer en følelse av at hun kommer nok til å tråkke i salaten, drite på sin egen selvrespekt og gå tilbake til Ali. Så var det noen kommentarer jeg synes var direkte ufine, både mot meg og deg.